Oh nein, er squatte! Kakehue! Det er jo veit du skvatt. Nei! Au! Dumme dør. Hva er du driver med ute på her? Jeg slapper av. Du gjør det du, ja. Har du spionert på meg nå, at? Ja. Fy flate. Du er litt sånn... Ja, du er litt creepy. Nei. LOL! Ikke gå! Ja! Kom hit. Det lukter så fise oppe her, altså. Så venter jeg med buska, hva det er for noe? Det er du fortsatt, du. Du er rar, ass. Jeg ser motorsagkappinga di. Nei. Og på, dessuten på episode 19 så så jo alle hva du gjorde. Hva da? Gå ned med det ugla! Nei, da du hoppa ned der og hadde på din motorsagdrakt, og så datt buska. Oi! Det er ikke noe oi, for det der, er ditt påfunn. Det der, hva er det her for noe? Nei, det er Kevins påfunn, det. Her ligger det en busk. Ja. Det er rart. Og toppen av den buska der er jo vekk. Du er... For den lå bortpå her, den vet du, Kevin. Det var rart, synes jeg. Og den er badet fjernet. Det var rart. Du er rar, er du. Kom da. Hvem skal nå, da? Nei, hva skal vi nå, da? Nei, nå skal vi legge siste touch på dyrefôr, før vi skal begynne faktisk å reise herifra. Alright, da skal jeg hente Fent. Ok. Skal vi ikke kjøre Setor i dag, da? Nei. Hvorfor ikke det? Fordi jeg skal kjøre Fent, ferdig med det. Ok. Skal du slå, eller skal du vende? Jeg vil faktisk slå, for en gang skyld. Ja, men da kan du plutselig det. Så kan jeg vende. Det er noe som er lenge siden jeg har gjort. Hva er for noe? Døkk i hekken din, jo. Åh, du og hekken, altså. Ja, hekkhøl. Ja, siste episode så satt jo jeg og funderte på hvor langt egentlig frem i teamet var, det fant vi jo ut da. Så, episode 21 til 25. Faktisk. Da skal vi flytte. Det gleder jeg meg til. Det er kommet mange veldig kule maps, så jeg ser virkelig frem til å kunne flytte. Så, ja, det blir bra. Skal vi få på den venneren med da til han der Dåsemikkel kjemat. Det, skjønt det. Det er ikke mye, så til dikken som tenker, å nei, gras. Det er fort gjort. Vi gjør hele prosessen på bare noen minutt. Men da er det i hvert fall som vi har høy, fordi at vi må fôre med i dag, og etter vi har fôret, for det skal en ganske mye mat, så tror jeg det er tomt for høy på garn. Jeg vet ikke, det er kanskje det. Ja. Fordi vi har hatt bare noen få bunter. Og da mener jeg få. Jeg er storpa, du er gæren i huet. Jeg ser ingen fent enda. Hva er du driver med nå? Det er jo steinball. Nei. Der er du. Jeg... Slåmaskinen står inni der. Var du som rydda den bort, så du hukser sikkert hvor du har sett den din. Sånn, du har vært full gass inni der. Fy flat, du kommer en dag til å kjøre sin traktoren din i døra mi. Nei, jeg er jo flott. Og når du kjører sånn din traktor i min dør, så er det meg du går utover, for det er jeg som har betalt min egen dør. Er det det, ja? Ja, for du betaler aldri opp på det du skal da. Jo. Sånn her, ja! Det er viktig å ta lasteapparatet din! Ja, det var... Dåsen Mikkel, altså. Det er forbannet masse bjønn, ta, så du før noe. Ja. Der, ja, du fant ut hvor du skulle kjøre en. Det er mas. Må masa på deg, vet du. Jo, ordentlig nå, Kevin, ikke noe tull. Nei. Jeg tenker det, for å holde den der... Oi, det var mye gras. Ja. For å holde tempoet oppe og at vi er effektive i dag, så tenker jeg da at vi bare pelmer oss på. Sånn. Vi skal ikke dra ut noe arbeidsoppgaver i lengde i dag. Alt skal være effektivt og fort gjort. Det er alltid best det da. Ja. Det skal ikke presses. Dette her skal bare rett i pikkelpong og beint inn i høyloftet. Ferdig med det, bort. Gjemt, og kan bruke seg det. Glemt. Fort, gjemt og glemt. Så da skal Kevin få løp til å legge sammen i dag, så skal jeg kjøre pick-up-en. Jaså, ja. Du har slått ned i hjelpa, du da!
Ja, det er en bra sving bare. Fy flatt. Det er gøtt, det er du som skal legge sammen, ser jeg. Nå snur jeg, så ikke kjør på meg. Nei, jeg er milevis bak det. Kevin, du er så gæren til tider. Vet du det? Jeg kan varsle jeg. Jeg er ikke gæren, du er gæren. Du har jo aldri hørt om køkultur, du gutt. Men jeg er først, jeg slår. Du forlåt. Ja, ja, det er gøtt at jeg er en rolig, sindig type. Tar alt som det skulle være en spøk. Ja, ja, det er godt å trua på deg selv. Det? Ja. Jeg er alltid trua på meg selv, jeg. Ja, det merker jeg. Nesten for mye trua, har du. Din gamle nisse. Nei. Jo. Nisse, du skal vise deg nisse. Du er ikke driv og vengen i busker og alt så her nå. Jeg har ikke gjort det. Nei, jeg ser det. Du gjerne, altså. Det står alle land og rike, det sto gjort på vattnet her. Nei, men. Nå sprang da i graset ditt, Kevin. Gjort, altså. Rådyr, da. Yes. Eller hva du vil kalle det. Hva er det du driver med her, da? Lager du veddeløpsbane her, da? Nei! Slapp han av. Lår. Du har slått helt borti der etter, da. Ja, det var et uheld. Jeg traff feil. Hæ? Her er det bare å passe seg. Nå er jeg med selv general gærning på jobb. Nei! Du er gærning, altså. Nei, nei. De kjører en vei der, tror jeg. Det er så mye busker i veien. Her blir det voldsomme mengder med høyt og bare en pitteliten beta, altså. Ja. Det er veldig positivt. Du, ikke kjør på meg! Nei, det stopper høy. Det er forbudt å kjøre på Thor. Forbudt. Ja. Det er forbudet. Ja, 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 ja. Da var elva litt for nærme meg, vet du. Du kjørte ned i du også? Ja. Så nå har du drukket noen traktoren din, da? Nei, du skal alltid si det verste hele tiden. Hva er det du driver bort på broa? Hæ? Nei, det var ikke deg, jeg glemte. På broa? Det er vel ingen på broa? Jeg trodde du kjørte på broa. Jo, jeg så et menneske. Ja, men jeg kjører jo traktor. Åja. Du, bomma du, da! Nei, jeg traff jo veldig folk. Du må ta hatt, din gærning. Nei, ta hatt? Ja, du må ta hatt bombinga di. Jeg er ikke bomba. Jo, der er jeg og du møtte innan. Nei, jeg er ikke bom. For du var redd for at jeg skulle kjøre på deg. Ja. Jeg legger meg unna da. Du er skummel, du vet du. Sånn, ja. Fikk en ripe oppslåmaskinen av pittemeier. Nei! Hva må du gi deg? Ja, vi har funnet veldig tilbakesatt til gamle tider, synes jeg. Åh? Ja, vi har begynt å prate mye tull og gjøre mye rart løpet av episode. Åja. Ferdig! Så kan du hente sammenleggeriva, så kan du få lagt sammen. Tenkte å dra hjem igjen da. Nei! Nå skal du være med og gjøre ferdig alt med skar du nå. Så skal vi gå over på å gjøre andre ting. Den svære slasken. Han Kevin sa da at, ja, men du kan bruke den andre verslet hvis du vil det. Ja. Han står bortom høyloftet på baksiden der. Ja. Han Kevin sa da at han ville synge på opptak i dag, så da kan han flytte det da. Nei. Du skal alltid juge. Fordi at han ville ha konsert, sa han. Nei! Jo, konsert når i byen, så kunne jeg og han synge. Herregud. Ja, du kom med en versleseri. Ja. Nå må du vente, så jeg får vente alt her. Jeg må vente. Kevin! Ja? Faen, jeg venter som vanlig. Du er nebb, du. Nei, jeg sa du er farlig nemme traktor i hjulet mitt. Jeg trodde jeg var nebb. Fy flate, du hører det du vil høre, du. Ja. Slik er det å være... Det er en flott egenskap. Gæren.
Nei, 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 nei! Og der datt du ned i? Det er sånn jeg får vaske den der rankeren din, å si det sånn. Fy flott. Så nå ligger halve graset du raket sammen, det ligger ned i elva det nå. Nei. Å nei. Nei, men kommer jo ut at nå da, for å se. Så da får vi se da. Du, har du drevet med traktoren min, den massen? Kjørt den i veggen? Nei. Det var du som har vært general rundt her. Ja. Den gangen, ja. Sånn. Det var da du ble sinnet på meg. Ja, for du roter. Nei, fordi jeg sa jeg har vært borte ryddingen din før. Ja, så her, ja. Her er den i gangen at du har sett for oss å slå maskinen. Du ser alt sånn tull. Ja, som jeg har sagt mange, mange, mange ganger. Jeg har lært. Å være gæren. Ta og bare ha lag med deg som er gæren, ja. Nei, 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 nei. Så jeg vet hvor dager med Kevin det går på, jeg vet du. Det er koselig. Ja, at jeg må ha med meg augen. Nei, nei. Du slitt, ass. Ja, men det er vanskelig å rygge med den der driten der. Ja, jeg skjønner ikke hvorfor du ikke brukte den versle. Fordi den er treng. Nei. Og du sa du ville ha effektivitet. Se her, ja. Hva er det? Det der høyet der får ikke hjemme med meg, vet du. Ja, ta det opp. Ja, det får jeg jo ikke gjort, da. Du er gæren, altså. Nei, jeg er ikke gæren, kan ikke si det hele tiden. Jo. Det er løgn. Fy flate. Sier jeg da. Ja, det gjør du. Det vet jeg. Det sier du hver dag. Ja. Og så har du fortelt meg at det plager deg en person, så da blir det enda mer morsomt. Ja, det er sant. Det er gøy. Da prater vi om Kevins bedre halvdel. Yes, det gjør vi. For ikke tåler ordet fy flate. Tenk på ikke vi har hørt fy flate. Så alle i kommentarfeltet kan skrive fy flate nå. Ja. Kan ikke skrive. Fy flate, Iselin! Kan ikke skrive da. Ja, skriv det. Nei, men der ligger det en busk jo. Busk? Det er snart full. Ja, pick-up-vognen er snart full. Kjører du vogn? Ja. Å, jeg trodde det var en pressekjørte. Nei, men vi skulle jo ikke presse. Jeg har ikke hørt noe om det. Jo, det sa jeg jo i sted. Ja. Jeg sa jo at det er bare du, omtrent, som har kjørt pick-up-vogn, så derfor så tenkte jeg at du kunne få legge sammen, og så kunne jeg kjøre pick-up-vogn. Å, så det. Yes. Ok, jeg har hørt. Jeg tror ikke jeg var der, da. Da var jeg borte. Du er ute på, ja, konsert i hodet ditt, tror jeg. Nei! Sånn, det var første lass. Kevin, du har sett maskinen min oppe på troppa. Nei! På troppa? Ja. Nei, det er selv det, da. Nei, nei. Sjefermaskinen din. Det er kult med sjefsmaskinen. Lol. Gjerne du, ja. Du driver deg borti! Jeg holdt på dekka ned. Jeg så din dør, da. Jeg så din dør, da. Nei, det er jeg som skal rygge opp her nå. Ja. Kan du dreke ut den av den der vogna di der før? Vogn? Å nei, det så ut som du hadde på den der store, fæle pottinger-vogna. Nei, nei, nei. Hva skal jeg med den, da? Skal jeg tippe deg på baken, eller? Så du skal kjøre skuffe for skuffe opp? Nei, nei. Kan du rygge ordentlig, da? Ja. Hello! Kevin! Hello! Nå har du drivet på siden der! Du fikk meg til å... Ja. Jeg vet ikke, se meg folkens hvor flink jeg er til å rygge i forhold til han der. Han der bruker 4-5 forsøk, jeg brukte 1,5, så er jeg oppe. Da var jo første forsøket mitt, holdt på å si. Dette er jo andre forsøket mitt, da. Nei! Jo! Det der var 4.-5. Lol. Oi, bunten har begynt å reise det, da. Hæ? Bunten har begynt å reise. Oi! Dytt på plass satt med den maskinen din. Nei, ok. Vær forsiktig, så det ikke triller ut alle staden, for det er du som har ryddet. Nei! Jo! Jeg bare lar det ligge, det vet du veldig godt, du. Da står med alle og ser på det, frem til du har ryddet opp. Ja, nei. Sånn, da skal vi hente siste rest. Nei! Jeg kan ikke fatte hvorfor vi ikke har tatt inn høysvans og svanser med høysvans. Ja, det lurer jeg på. Det hadde vært så mye mer moro. Egentlig, ja.
Ja, men skal ha min høyesvans nå med fløtt. Ja, kan du veldig. Men røkker vel ikke å spørre folk hvor de vil se, dessverre? Nei. Tips, altså, vi ligger ikke så langt frem her. Slik som vi gjør på den andre serien. For den var jo, det er jo, ja, 1. mai. Men, ja, hadde vi hatt 10, så skulle vi gjerne ventet og hørt med de kankodikene hadde vi hadde sett, altså. Ja, men jeg tror når du ser det her, så har jeg sikkert begynt på et nytt map vi da. Ja. Man kan jo legge ut noen slik forhåndspoll-greier da, på fellesskapet på YouTube. Ja da, kan det. Skuffer jeg full! Ja, skal jeg få vel ta opp. Fordømte feser! Jeg samler det på en plass, du tar opp. Ja, nå må jeg drive og kjøre over flere ganger. Nei, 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 nei. Se der, brup! En gang! Det er ikke klart. Vi tre turer dette, Kevin. Kanskje jeg klarer å få vride med meg, det går det. Fordi jeg dykker sjåfør. Nei. Sånn. Nå er det gjort, da. Bra. Det var siste innhøstningen før kyrmat her, da. Det, ja, det er sant. Døsj, ta ned skuffa! Jeg ser at du driver med pøbelskap. Ah. Kevin, er du gjorde det nå da? Du sa ta ned skuffa, jeg tok det skuffa. Jeg sa ikke ta tå, jeg sa ta ned. Ja, jeg tok det ned der nede, ser du ikke det? Ta på at du har sett marsjene ordentlig. Ja, men da må du si det da. Fy flate, ass. Ser de ikke han gå inn og streame? Nå følte de med på deg, flate Kevin. Ja, hva skjer? Nei, jeg må jo følge med på hva du driver. Hva som skjer med maskinen? Nei, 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 nei. Sånn. Sånn. Åh, der med kanten. Nei, du var nemmer da jeg måtte dytte deg opp alt, for du hang utenfor. Hat døra mi! Kevin? Hei, hva sa du? Hat døra mi. Hva sa du? Ha igjen døra mi. Hva sa du? Jeg har den ikke oppi, jeg har den igjen. Hat døra mine! Råker! Og så hat den andre. Lukk igjen, sånn igjen. Hei, hei! Nå skal jeg stoppe traktoren min akkurat her. Akkurat? Der, ja. Åh, sånn. Er det noe bak her, man tror? Åh, det var gøtt å få gjort. Oi, bare rot her hos deg. Hvor du er inn? Skulle du ha rotet meg bak her nå? Det er mye rot bak her. Se her, vet du. Her har den drevet på. Jeg har ikke fått regning på den traktoren der, ja. Oi da. Her vet du, jeg rullhører det. Jeg ber deg sende regningen til deg. Nei. Jo. Nei. Jo. Nei, sier jeg. Jo. Nei. Hva du har gjort med loddet mitt, da? Oi, se her, da. Det er jo du som har kjørt på den. Du står jo her ved siden av. Jeg traff ikke loddet mitt i stedet, nei. Ja, flate, men skal... Åh, jeg må jo ha traktoren min. Nei, jeg kan bruke den da. Men skal jo fôre kyr. Skal vi det? Ja, jeg sa... Hvor er setoren min? Han er der, ja. Du kan ta den der... Du kan ta den der hengeren som står i bakken, og så får kjørt den ned, du, Kevin. Ja. Så skal jeg sette opp på pigg, og så skal jeg lesse opp han. Oi, oi, oi. Og så skal vi få fôre av dyra på dem ute og inne. Og da tror jeg faktisk dette blir siste gangen med fôre. Du tror det? Ja. Det er jeg nesten 90% sikker på. Jeg må ikke kjøre tenger. Hvorfor ikke det? Det kom en katt her og med meg å gjøre. Nå ja. Det går bra. Nei, men vi skal ordne klart. Og så bare se oss med snart. Fy flate, jeg vet ikke hva som er best om å bo i Ville Vesten eller være med en Kevin. Ville Vesten? Ja, jeg tror det er at jeg hadde vært veldig mye tryggere å bo i Ville Vesten. Hva må du slappe av mot, tror du da? Men, skal du kjøre slik et løst høy, eller skal jeg høy på en høybunt? Ta en bunt. Så man skal bruke opp buntene først? Yes, gjør det. Slipper jeg kjøre noe sted. Jeg føler at du er lat, ass. Jeg kunne ikke kjøre det der for å hente høy, ass, vet du hva. Neste gård skal du ha alt på en plass. Du skal ha hus, fjøs,
Silo alt på en eller annen flate. Nei! Enkelt og greit for meg. Kommer ikke på tale. Det er ikke kjedelig går da vel. Er du plutselig bak meg for da? For å gjøre litt fort. Ja, men det blir ikke fort da. Åh, blir ikke det? Det beste er hvis du står der du alltid har stått, for nå er jeg på tur. Skjer det? Nei! Nei! Nei, tøysa. Tøysa, du ga gass. Ja, det var jo min tøys. Kan du slippe den bunten din? Ja, men nå gjorde du nervøs. Nervøs? Ja. Skal du ut, Lien? Inn. Ta meg ute til slutt. Skal jeg ta så kjøre ut en ekstra bunt meg en gang, så slipper jeg drive og sjongler mens jeg dør i den, mens du er rundt meg. Jeg tror jeg klarte å finne litt for mye mineralfôr, jeg. Fy flatt. Var det ikke fullfôr? Skal vi se her... Kevin! Ja, skjer! Var det ikke fullfôr, sa jeg? Nei, jeg vet ikke. Ja, men det tenke. Står jo... Ja, nei, det står ikke. Jeg skal kjøre her nå. Du er med... Åh... Nei, det ble bare fôr! Åh, Kevin! Da får du en fôr, da. Du hadde én jobb! Ja. Åh. Åh. Du må ikke fylle mer enn 400-500 liter! Jeg fylte 800. Ja, det er for mye. Ja, nei, jeg følte ikke med. Følg ikke med! Jeg skal følge med. Du er så... Ja, nokre ganger lurer jeg på. Da skal jeg fylle opp i 500 liter. Ta 450. Nei, det var da 500 siden du så det på den måten her. 550 tar jeg. Ja! Hva er roboksen? Sånn, 510 ble det. Hvorfor får ikke jeg ta... Der, ja. Hvor mye var det, sa du? 510. Så der, ja. Nå får vi leiv at han tryner igjen i skråningen min. Nei, jeg er proff til å kjøre i skråninger. Der, ja! Hva er det? Du kjørte i hengeren din! Nei, nei. Åh. Kevin har... Det er utlein! Det skal jeg finne ut. Det må vel sikkert innatt, da, ettersom du lagde feil. Jeg har ikke... Jeg bare sto her. Det er du som dyrer å fylle bunt. Dette er inne. Ja, du kan... skal få ta det inn. Ok. Så da kan jeg, mens du gjør det, så kan jeg kjøre og hente utåt mer bunt, ser jeg? Ja. Du som ikke gidder å kjøre ned til høyloftet. Nei, det er altså, det finnes en grense for det jeg må gjøre, altså. Du, hæ? Litt av et type. Nei, nei. Skal jeg kjøre opp siden av de her, eller? Nei. Skal jeg prøve? Hvis du vraker fôrvogna mi, så blir det liv. Du har ikke vraken. Det er flott. Hva hadde de ikke gjort hvis de kan ha hatt en innleid gårdsgutt som meg som Kevin? Sånn seriøst. Hadde de feiret? Hadde de ikke gjort som jeg gjør, skrik Kevin? Det tror jeg de kan ha gjort. Sånn. Silofor. Der. Nei, det er fullfor. Hvis du har hatt opp i kraftmjøl som jeg sier. Nei, det stod silofor. Nei, det er fullfor. Ja, men det stod silofor! Ja, da har du gjort noe feil! Nei. For vi har hatt disse blandingsforholdene over lengre tid, og alt har fungert bra. Nå står det fullfor. Da hadde du hatt oppi for mye. Nå er det fullt. Maks 500 liter, sa jeg. Ja, du kan begynne nede da, ute. Ja. Du har hatt i vogna. Ja. Ja. Jeg har tatt... Da venter på den gården her, da. Her. Bunter til en ny fylling. Ja. Døra her var jo stengt, den, Thor. Ja. Er det rart? Har du ikke sånne frilandskua som går den vil? Nei, da. Jeg har ikke sånn luksus no offense. Ja. Ja da, møt deg og masa. Sånn, skal vi se da. Nå skal vi være effektive når Kevin kommer at nå. Hvis han klarer dette, og det gjorde han nå, vet du. Wow. Det gjorde han ikke. Hva da? Nei, jeg prøvde å løfte to bunter om slengen. Åh, prøv.
Jeg prøvde, men det gikk ikke. Ja, si det da. You have to listen to what I'm talking about, Kevin. Talking a beat. Minor Rail 4. Hva prater du om? Mineralfor, Minor Rail 4. Minor Rail? Du sier så mye rart. Nei! Vi venter på Kevin skal komme igjen. Jeg er her nå. Det var et UL. Du! Du, Reidar! Ja? Du gjør så mye dumt. Ja, nå slipper du å kjøre så mye da, vet du. Du flate. Du, den der forvognboksen er nesten inni meg, da. Hm? Den der forvognboksen er nesten inni meg. Jeg ser det. Gjerne, ass. Kan han øfne opp bakruta og trykke på knappen, du, da? Det kan jeg. Sånn. Øy, ikke du må ta kloa mi. Ikke kjør på meg! Reise herifra. Gjerne Kevin, altså. Du gjerne. Sånn. Ha kua vann, da. Det skal jeg sjekke ut. Sjekk det, da. Du kjørte i hel, helve besetningen min. Nei! Ja, det har deg. Ja, men det er bra. Da ser det faktisk ut som fôret deg i kyden i alldeles rekordfart. Hvordan går det med grisene mine egentlig, vil du si? Det skal jeg finne ut. De har det veldig fint, da. Tenkte jeg skulle se på grisen mine, ja. Og grisen din, da. Den også har det veldig fint. Det er så typisk. Ja. Hva er du driver med oppå der? Hæ? Haha, jeg trykket først. Jeg gjorde det! Nei! Var det den kua driver med å gjøre den? Fy flate ku. Hæ? Nei, bare en gæren ku. Gæren ku? Jep. Ja. Dette har vært en match. Hva? Kevin! Spøkelse på gården! Det er spøkelse det heter, Kevin! Jeg står jo her borte! Ja! Hvor flate, Thor, hjelp! Bli med meg, og her skal jeg vise deg noe rart. Ok. Noe rart. Hva er det nå da? Nå er jeg redd. Skjer nå da? Her, i busk da? I vannet? Ja, bare spring rett over. Potet? Hva er det? Jo, folk med. Se på håndavtrykket. Åh! Æsj! Vet du, jeg sier det er noe rart her. Ja, det bor noen rare skapninger inne i pressa. Æsj! Du er navnbror med deg. Nei, ikke så tull. Du sprang over den djupeste delen du da! Var det dritblaut? Smak på den. Nei! Nå skal vi inn til meg og ete mat. Jeg tror vi sier det for ikke at vi... Ditt? Jerus her for i dag, nå. Nå skal jeg skifte klær, for det er bløt. Du sprang tvers under døra mi! La la la, inn i skapet til han dor. La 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 la. Sånn. Nei. Du driver på meg, sånn ja. Sånn. Du driver med nå! Skifte klær fordi jeg er bløt. Du er kronisk blaut, du. Nei. Jo. Og så skal jeg ha på meg en... Nå er det bare å holde på det med vett og hatt, fordi at jeg kjenner han der. Klestilen han kommer med, det er ikke bra. Er det vel? Nei. Nei, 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 nei. Oi. Sånn, og sånn. Sånn. Du driver med nå. Sånn, sånn. Sånn, og sånn, og sånn. Beflate! Jeg er støkk i nyggskapet ditt! Slepp meg ut! La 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 la! Du! Din fis! Haha, gass bra! Du ser ut, ass. Ja. Nei.
Nå tror jeg skal si det dønn ærlig, for hvis du ikke kan høre det, så må jeg si ifra, for at nå kom det faktisk folk her som skal gjøre noe kommunalt hos meg, så jeg bare håper at ikke det er dinget på døra. For nå skal det tømmes en tank her hos meg. Ikke før nå? Nei! Er det sant? Ja. Det er det verste jeg har hørt. Ja. 6 uker, nei, herregud. Ja. Ganske gjerne. Nei, det såpass enkelt som alle plasser. Ja, det ikke så mange som har slik lenger nå, det mange som har sånn felles, men septiktømming. Yep. Så vi må gå, slik tilfellet du trenger hjelp. Kevin, si morna. Morna! Yes, yes, frem til neste gang, sier takk for i dag, og så se oss med dem. Ha det bra!